Euradon forberedenes nyeste elever har ikke alltid vært snille. Født på de fortaptes øy er de barn av de verste kjeltringene i landet. De er onde, grusomme og slemme. De ble invitert til skolen av prins Ben for å lære seg å være snille. Hva? Jeg skal ikke på noen internatskole som tyter av prippende prinsesser. Du drar dit, du finner den gode feen og tar med tryllestaven hennes til meg. Lett som en plutt. De startet med å lage en ond plan. Men staven var beskyttet. Plan B. Å fortrylle Ben med et kjærlighetsformular så han forelsker seg i Mal. Mal, har du alltid hatt de gullflekkene i øynene dine? På den måten kunne Mal holde seg i nærheten av Ben og stjele staven ved første mulighet. Men det var ett problem. Visste du det? At du får hekset meg? Ja, ja, det visste jeg. Så hvor lenge har du visst det? Siden første daten vår. Og så da, har du bare latet som siden da? Jeg har ikke latet som noe som helst. Mal var forelsket. Så, da hun måtte velge mellom det onde og det gode, valgte hun... Jeg tror jeg vil være god. Men det var ikke så enkelt. Gi meg tryllestaven! Etter å ha blitt frigjort fra de fortaptes øy, var Maleficent tilbake. Men Mal kjempet for det gode. La vennene mine være i fred! Ondskap har ikke livets rett mot dyre hjerter som slår som ett. Maleficent var beseiret. Nå kunne hun være med Ben. Men kampen hennes var ikke over. Hvordan føles det å være den mest misunnelige jenta i Euradon? Å, liker du å være blond? Er moren din fortsatt en øgle? Hun slet med å glemme fortiden. Jeg er ikke en av de søte rosa prinsessene, Ben. Mal har reist tilbake til øya. Jeg må dra og be om unnskyldning. Ikke gi oss opp, Mal. Jeg passer ikke inn, Ben. Jeg kan ikke gjøre det. Men ingen var trygge på de fortaptes øy. Hei. Hvor er Ben? Ben ble kidnappet av Mals erkefiende, Uma. Ta den! De kjempet, og etter å ha gjenvunnet Bens frihet, returnerte de til Euradon. Men Ben var fortsatt ikke fri fra Uma. Ben er forhekset. Kjærligheten deres overvant trylleformelen. Mal. Og kongeriket var reddet. Men den ultimate kampen for Euradon er fortsatt i vente. Hele Euradon er i fare. Vi har veldig lite tid. En mektig ondskap vil få sin hevn, og hele Euradon må betale for alltid. Historien fortsetter i Descendants 3. Premiere 11. oktober på Disney Channel. Woohoo! Bli med oss på enda sprøere eventyr på Disney Channel.